Ok, folkens. Det er midt på natta, jeg skulle egentlig sove, men jeg må bare gjøre dette her, for jeg må vise dere hykleriet og selvmotsigelsen i mainstream media, sånn at det går opp for dere alle hvor mye den bedrar befolkningen av hele verden. Følg med på dette her, folkens. Og så skal vi se på hva Trump har... For dette dreier seg om disse Charlottesville-opptøyene, de sammenstøtene mellom det de kaller for nazistene og den andre siden, hører vi jo ikke noe om. Men den andre siden, det var disse såkalte antifascistene, vet du, som har et sterkt behov da, for å fly med masker og skjule ansiktet sitt, vet du. Akkurat sånn som kriminelle gjør, vet du, når de... før de skal gjøre innbrudd eller gjøre noe kriminellt nå. Hør på dette her, folkens, så skal jeg kommentere litt underveis. It is quote unquote liberal or leftist media that is inciting a civil war and trying to start a coup against our president, our elected president Donald Trump. George Soros is behind a lot of that. And Antifa is behind a lot of the violence. Black Lives Matter were among some of those counter-protesters. Draw a distinction for me, if you will. Well, I think what's important in this moment is white nationalists are actually fighting to take away people's rights. Black Lives Matter and groups like Black Lives Matter are fighting for equality. Mr. President, can you... Okay, so Black Lives Matter... slåss for equality, altså for hvorfor kaller de ikke heller bevegelsen sin da, for alle liv betyr noe, altså all lives matter, for bare navnet Black Lives Matter er jo diskriminerende, for det impliserer at det er at svarte liv er mer viktig enn alle andre, enn gule, røde, hvite, skjønner du hva jeg mener? Og ikke nok med det. Men vi har beviser på, og det har jo CNN vært en stor medhjelper til da, altså en som har bidratt disse kriminelle til å forevige, vet du, troen om at de bare er en vennlig liten protestgruppe. For det, dem, CNN, var dem som selektivt redigerte, vet du, når hun jenta ropte ut i Ferguson at... gå ut, vi kommer aldri til å få fred, så gå ut og brenn bygninger og slå ned folk og velv biler og sett biler i brand og alt mulig og sånt, ikke sant? Lag et helvete da, med andre ord. Det klarte CNN til å få når de hadde redigert det ferdig, til å få, så det hørtes ut da, som hun kalte for fred. La oss nå høre hva han, Trump, om han noen gang i hele sitt liv, vet du, har fordømt Ku Klux Klan og nazistene og sånne ting. Explain why you did not condemn those hateful spying men over the weekend. They've been condemned. They have been condemned. Can we ask you some more questions, sir? It doesn't bother me at all, but you know, I like real news. I'm thanking you. Thank you. That was obviously the voice of Jim Acosta. Jim Acosta, ja. Chatting the questions to the president about why didn't you condemn the racist... Skal jeg fortelle deg det? Fordi dere er fake news. Nei, unnskyld. Dere er very fake news. Clashes over the weekend in Charlottesville earlier. He said they've been condemned, and they was yelling, I think he was yelling it back at Jim, you're fake news. Right. This is Donald Trump over the years, something the Destroy Trump media will never show you. Selvfølgelig ikke. Følg med nå da. On the Ku Klux Klan and white supremacists. I totally disavow the Ku Klux Klan. I totally disavow David Duke. I've been doing it now for 2 weeks. This is, you're probably about the 18th person that's asked me the question. Okay. Wait, hang on. David Duke endorsed me? Okay. All right. I disavow. Two ganger. Announced his Senate candidacy, claiming your agenda for his own, or essentially saying glad that you spoke out. Are you ready before you ask the question? Newt Gingrich said every Republican should repudiate this guy, no matter what it takes. And I do. Tre ganger. What do you see as the biggest problem with the Reform Party right now? Well, you've got David Duke just joined. A bigot, a racist, a problem. I mean, this is... Hører dere dette her? Og er dette her Donald Trump i nåtid? Nei, dette her er sikkert
10 år siden eller noe, ikke sant? Skjønner du hva jeg mener? Hvis ikke mer. Ja, det er fra 2000. Det er 17 år siden. Så hvem er det som er konsis her? Det må dere lære dere, folkens. At det å være konsis, vet du, og grundig, det er veldig viktig. Og så lær dere også det. Ikke stol på noen, folkens. Ikke stol på meg heller, ikke sant? Ikke ta heller informasjonen jeg gir dere, og så sjekk inn opp selv da. Akkurat nå så har dere jo ikke noe særlig valg, for hvis ikke dere tror på øya deres, og øra deres, så bør dere oppsøke en terapeut eller noe sånt. Ikke sant? Skal vi gå videre? It's not exactly the people you want in your party. I say red baseball caps. Du er patetisk, Stephen Colbert. Bare så du vet det. Din lattelige... Ja. Du var morsom på 90-tallet, kanskje. Kanskje. Du er en flamme som er i ferd med å brenne ut, og du er desperat, og det samme gjelder hele det der media-konglomeratene deres, de 6 store, eller er det 5 nå, kanskje? Søk opp den studien, folkens, fra Swiss Institute of Technology, Network of Global Corporate Control. Jeg kan linke ned. Mean you're an ass. Nei, det er du som er en asshole, Steven. My gosh. It all just hit me with that clip that Darren McBreen put together. It all just made sense to me, folks. President Trump is like the most tolerant, patient man in the history of the world. If I had all of this media, all of these people in the streets, all these people on social media lying about me, committing libel and slander against me, going on television and lying about me, calling me things, I probably would have gone full dictator and thrown them all in a gulag. Ikke sant? Nå skal ta en kjappen her, så kan vi ta, vet du. Skal vi se. They will kill this guy. CNN. Så skal dere se her, folkens. Hva de sier, vet du, åpent på TV. Ja, bare... Jeg er den som alltid er. Dere vet. Og blir det. But they're a very important country, not only for geopolitical reasons, but because they... Hør på dette, dere, folkens. ...battled in our election, and there's investigations going on. I can't accept that. I think other people should press him for a better answer. What was your response, Feldman? A couple surprises. Let me give you one bottom line. As a former government official, government's going to kill this guy. He defends Vladimir Putin, their State Department and CIA. Say what? They're gonna what? Og du er, vet du, deep state? For du er en sånn ex-CIA-skill, vet du. Og så sier du hva for noe? Kill this guy. Kill this guy? They're a state to kill this guy. He defends Vladimir, a former government official. Government's gonna kill this guy. One bottom line. As a former government official, government's gonna kill this guy. He defends Vladimir Putin. Their State Department and CIA officers are coming home. And at Langley and in Foggy Bottom, CIA and State, they're saying, this is how you defend us? Tullprat. Det som skjedde der var fordi Obama kastet ut masse diplomater. Så returnerte Putin tjenesten. Og så skal de snu dem og si at det er Trumps skyld. De ljuger om alt, folkens. Skal vi se på denne, da? En annen. He never said to white nationalists explicitly, and if he did, I can't remember it off the top of my head, but I don't think he did, say, he never said, I don't want your support. Don't vote for me. I don't think he did. I was there every day. How do you feel about the recent endorsement from David Duke? I didn't even know he endorsed me. David Duke endorsed me? Okay. All right. I disavow, okay? I totally disavow. Ja, det er samme som i stedet. I totally disavow David Duke. I've been doing it now for 2 weeks. This is, you're probably about the 18th person that's asked me the question. David Duke is a bad person. Dette er datteren, vet du. Det er han massemorderen som nettopp er døva, vet du. Han, Zbigniew Brzezinski. Dette er Mika Brzezinski, vet du. Han faren, da.
Zbigniew Brzezinski var han som drev og ga våpen, vet du, til disse Mujahedin Taliban, vet du, borti Afghanistan, for å kontre Sovjetunionen back in the days, før mange av dere var født, vet du. Og hun skreppet her, hun er en profesjonell løgner. Hvis dere har lest de bøkene til disse Brzezinski og sånn, så hadde dere spydd hvis dere hadde satt på den av MSNBC og sett dette vesenet her, folkens. Fordi folka her, dette er hun, vet du, som sier at det er jo vår oppgave, medias oppgave, å fortelle dere da, hva dere skal tenke. Person who I disavowed on numerous occasions over the years. What he didn't do is say that he was not going to accept the support of any of these fringe groups. I've rejected David Duke. I've rejected the KKK, the Ku Klux Klan. From the time I'm 5 years old, I rejected them. Donald Trump refusing to condemn former Ku Klux Klan Grand Wizard David. Altså, hører dere dem ljuger, eller folkens? Altså, her har jeg nå vist dere hvor mange ganger han har, altså, og han gjør det om igjen, og han gjør det konsist. Og så sier disse idiotene her, for det er dere nemlig når dere ikke klarer å absorbere, altså, ordene som kommer ut av hans munn, vet du. Så her er dere som har noe problem, vet du, oppi topplokket deres. Da er det noe oppi her som mankerer på dere alle. Enten det, eller så er dere alle i kollusjon, vet du, på en sånn felles heksejakt. Så ja, jeg tror Trump hadde rett, ja, når han sa at den dype stat og dere media driver av med en heksejakt som er verre enn den dere førte imot Nixon, vet du. Nixon som bare pratet om de kanskje skulle gjøre et eller annet som var litt på kanten av det lovlige. Men han gjorde aldri noe, og det har heller ikke Trump gjort. Dere har leita og gnålet om denne Russland-kollusjonen i et år nå, og så har dere ikke finnet et fnugg med bevis. Tror du ikke vi skjønner, eller? At det er bare distraksjon. Så dere skal holde Hillary, vet du, og Obama vekke fra domstolen, fra retten, fra å bli prøvd. 17 år siden, folkens, i 2000. This is not exactly the people who want to be quoted. If he said on Friday, I disavow, why ask him again on Saturday? Why not disavow David Duke, disavow the KKK? What's going on? Han har gjort det hundrevis av ganger. Det er bare det at dere, vet du, dere har, ja, sikkert IQ på størrelse med skostørrelsen deres, da, vet du, sånn rundt 40, ikke sant? Kanskje noen av dere er nede i sånn 37-38, noen av dere er oppe i 3-4-5-4 kanskje, hvis dere er mannsfolk, ikke sant? Dette er latterlig, altså. Og media, folkens, altså, hvordan kan jeg gjøre det klarere for dere, folkens? At media, mainstream media, og her i landet, så er jo NRK, TV2 og VGTV og alt sånt nå, de er de største gjennomførte patologiske løgnerne som verden har sett. Og det er bare et faktum. I wanted to make sure, unlike most politicians, that what I said was correct. Not make a quick statement. The statement I made on Saturday, the first statement, was a fine statement. But you don't make statements that direct unless you know the facts. It takes a little while to get the facts. You still don't know the facts. And it's a very, very important process to me. And it's a very important statement. So I don't want to go quickly and just make a statement for the sake of making a political statement. I want to know the facts. If you go back to my, in fact, I brought it. As I said on, remember this, Saturday, we condemn in the strongest possible terms this egregious display of hatred, bigotry, and violence. It has no place in America. And then I went on from there. Now, here's the thing. Excuse me. Take it nice and easy. Han klarer ikke å holde kjeft en gang, vet du, når han prater. I want the facts. This event just happened. In fact, a lot of the event didn't even happen yet as we were speaking. This event just happened.
before I make a statement, I need the facts. So I don't want to rush into a statement. So making the statement when I made it was excellent. In fact, the young woman who I hear is a fantastic young woman, and it was on NBC, her mother wrote me and said through, I guess, Twitter, social media, the fastest one to come up with a good verdict. That's what I call it. Because there is a question. Is it murder? Is it terrorism? And then you get into legal semantics. The driver of the car is a murderer. And what he did was a horrible, horrible, inexcusable thing. Can you tell us how you're feeling about your chief strategist, Mr. Bannon? Can you talk about that? I would ask you a question. Steve Bannon is... I never spoke to Mr. Bannon about it. Snakk om å være på fisketur. Altså, dette her er patetisk. Det er sørgelig at tilstanden er sånn. Disse media gjør seg selv patetisk. Altså, det er ikke noe sens i det de driver av med. Jeg skal linke den her, jeg skal prate litt nå, så skal jeg linke dette jeg bruker som kilder, så jeg skal kildelegge det for dere da, sånn at dere høye kritikere, vet du, ikke får så mye å henge hatten deres på, vet du. Dere som, ja, klarer å fornekte, vet du, det som står og stirrer dere midt i trynet, ikke sant, fordi dere ikke liker typen personer, fordi dere har følelser inni dere selv, vet du, som... forteller dere at dere er ikke noe glad i han Donald Trump, så derfor så er jo alt han gjør feil og negativt, ja, for det er der det ligger, nemlig, når det gjelder dere da, som er bare vanlige folk som tror, vet du, på TV-nyheter, dere tror på denne idiotboksen som står i hver av deres stuer, fordi dere er alt for opptatt det. Dere har jobbene deres, og familien deres, og livet deres dere skal leve av, ikke sant? Så dere stoler på at når dere skrur på TV-en klokka 7:30, at nyhetene gir dere korrekt informasjon. Det gjør de ikke lenger, folkens. Media har forlatt sin oppgave, som er å informere elektoratet, og nå tar de stolthet i å forme elektoratets opinion, og det er og forblir en styggedom, og den burde skamme seg, den burde stevnes inn for en rekke sånne etiske råd eller noe i den duren der. For det den bedriver er rett og slett en styggedom, og det er kvalmt. Altså, jeg noen ganger, og det er ikke, kødder ikke engang med dette, altså, folkens. Noen ganger så går jeg rundt, ja, og er nesten fysisk dårlig, ja, altså. På grunn av, fordi jeg tenker på alle dem de klarer å bedra og lure med den grove løgntaktikkene sine. Det er nesten som Takiya og Kitman-taktikkene til islam, det der greiene der. Og kanskje det er der de har lært det. Venstresiden har jo nå en uheldig allianse med radikal islam, så Obama ga jo våpen til ISIS, Daesh, så... hvorfor er vi forundret, folkens? We're also there because they wanted to protest the taking down of a statue Robert E. Lee. So, excuse me, when you take a look at some of the groups and you see, you know it if you were honest reporters, which in many cases you're not. But many of those people were there to protest the taking down of the statue of Robert E. Lee. So, this week it's Robert E. Lee. I noticed that Stonewall Jackson's coming down. I wonder, is it George Washington next week? Nettopp. Nettopp. You know, you really do have to ask yourself, where does it stop? Yeah. But they were there to protest, excuse me, take a look the night before, they were there to protest the taking down of the statue of Robert E. Lee, infrastructure question. Yeah, okay. So det de gjør her da, er at de kritiserer Trump for liksom ikke å fordømme Ku Klux Klan, nazisten og sånn white supremacy da. Men nå har jeg demonstrert for dere, folkens, flere ganger, at det har han gjort utallige ganger, og han har gjort det over en rekke år. Altså, tidligste eksempelet var vel i 17 år siden, og hvis han sa det samme for 17 år siden, som han sier for 15 år siden, 12 år siden, 8 år siden, 5 år siden, og så nå, så må dere bare akseptere det. Hvis ikke, så kommer dere over tid og med tid, dere media da, og dere
som media og deres eiere vet du, kaller brukbare idioter fordi dere protesterer dem og gjør møkkajobben for dem da. Det, media og dere kommer til å bli irrelevante, og deres monopol, det skal knuses. Deres monopol i media da, for dere får nemlig ikke lov, og folket, det kommer til å komme en organisk folkebevegelse som kommer til å stå, og den har allerede kommet, og denne karen her, denne Donald Trump-presidenten her, han er på ingen måte perfekt, men du verden, så mye bedre han er enn Hillary. Tenk dere, folkens, om vi hadde fått Hillary som sa hun skulle gå til krig med Iran, og slå tilbake på Russland hvis de tok og hacka dem. Og så viser det seg det, gitt, fra de der Vault 7-lekkasjene, fra CIA, de CIA Vault 7-lekkasjene, at amerikanerne og CIA og sånn har drivet og hacka seg selv, eller lata som de har hacka seg selv, bare for å skylle på alle andre, for det kan de nemlig gjøre, med de der, jeg tror det programmet heter Mirage eller noe. Ja, ok. Så, forstå hva som skjer her da, folkens. De ljuger om Ukraina, de ljuger om den der arabiske våren, de ljuger om stort sett det meste, og de har ljugt så mye og så lenge. De ljugde om de masseødeleggelsesvåpna til Saddam, de ljugde om Gaddafi og Libya, de har ljugt om president Bashar al-Assad, at han gasser sitt eget folk. Til og med Trump ble presset av den dype stat til å skyte de krusmissilene innover der, selv om det var nok også litt taktisk. Men dere må forstå at verden er helt annerledes enn det media portretterer det som. Og det har jeg nå bevist for dere, folkens. Så dra hodet deres, og det er alltid dere, vet du, som sier at vi, som, for dere kaller jo meg en Trump-supporter. Jeg er ikke noe sånn spesielt glad i Trump, jeg bare anerkjenner at han gjør positive ting, for verden. Han har skapt fred, fordi han klarte, vet du, på det 2,5 timers møte under G20, som han kom unna pressen og all den løgnene fra amerikansk ultraliberal media, da. De 6 store. Så klarte han å fremhandle fred med Russland om Syria. Og så kommer disse folka her, vet du, han Biden og sånn. Han som installerer nynazister, vet du, i Ukraina etter at de overkastet Yanukovych. Og driver av kritiserer, vet du hva? Obama og sånn, ikke sant? Som har en bunker, folkens. Det har jeg vist dere før, fra New York Post. Og en rekke andre nyhetsutslipp også, at han har et hus da, som det er en bunker i, som han har et kommandosenter, hvor han styrer den der Operating Organizing for Action, OFA, som er 32 000 medlemmer, som er sånne Saul Alinsky-trente, altså militant-trente da, aktivister, som de har opplevd flere ganger, at har vært på sånne rådhusmøter og sånn, og lagd skikkelig masse forvirring og kaos og vold. Ok, det var det. Slutt å kalle andre suppeur og sånn da, folkens, når dere er de største idiotene selv, når dere ikke vet, vet du, at det er demokratene som skapte Ku Klux Klan, og dette her er Antifa, ikke sant, som demokratene har skapt i dag, altså i vår tid nå, moderne tid. Så hvem er rasistene her da, av disse, av venstre eller høyre siden? Det er disse her lattelige svina her, vet du, som bare peker på alle andre, ikke sant? Og så kaller de alle andre for xenofober, islamofober, rasister, fascister og nazister. Så er det dem som er de største haterne ever, og største løgnerne, største hyklerne ever, ja. Hvem er dere tror sto bak det der Black Panther Party, ja, tilbake på 60-tallet? Det er det samme møkka, folkens. Og jeg kaller det bare det det er. Hvem har behov for å gjemme ansiktene sine, he? Hvis ikke de vet, de gjør immoralske, korrupte ting. De er hardcore kommunister, folkens.
vil dere ha kommunisme, så ignorer og bare la det fortsette, vet du. Så lar dere dem sette Hamburg i brand og sånn, vet du, masse biler i brand og sånn. Hvis dere har tenkt til å tillate dette her og fortsette, folkens. For det er det dere gjør når dere er så passive at dere ikke reagerer på det, da. For det vi har bevis, nemlig, og jeg har lagt ut, det ligger her, dere kan gå inn på videoen her og si, så kan dere få se den videoen fra Hamburg, når det brenner, der er den der, når det brenner i en hel bøtte med biler. Vi kikker. Det brenner overalt og ryker, og det ser ut som det har flydd et fly eller to over der, og slept noen brandbomber over sentrum, da. Så det er dette er det venstresiden og multimilliardærene over dem gjør med våres liv, våres byer og våres nasjoner, folkens. Dem, sånn som Gro da, som skrev over vår suverenitet til sentralkomiteen i Brussel. Nå er vi lei av dette greiene her, og vi skal ha igjen våre land, vi skal ha igjen vår suverenitet. Vi skal ha slutt på all denne her rasepolitikken deres, og dere får skjerpe dere. For nå, når folk får greie på dette her nemlig, når mange nok får greie på det, så kommer dere kanskje, vet du, noen til å ta det på sine egne kapper, vet du, og gå etter dere. Det ville vært veldig uheldig å få mange millioner mennesker sure på dere, folkens. Dere korrupte kriminelle folk som sponsorer Antifa og sånn, vet du, så de gjør sånne ting som dette her. Ok, det er Ken Are Martinsen, jeg er fra Drammen i Norge. Ok, vi skal ta vare på hverandre, folkens, og vi skal være glad i hverandre. Vi skal ikke være korrupte manipulatører av virkeligheten som ljuger på masse media, bare fordi de er redde for sin egen lille bakende, da. For å prøve å holde ordspråken her litt på den pene siden. Ok, som sagt, Ken Are Martinsen, Drammen, og jeg er ferdig for nå.